Ja? Stefan? Ja? Så, tenker du det jeg tenker? Hei. Hei. Kom inn. Takk. Velkommen. Tusen takk. Dette blir interessant. Det håper jeg. Da vi tenker å ha foredrag inne på stua. Ja. I dag skal vi lære om American New Wave. Den amerikanske filmindustriens svar på den franske nybølgen. Og mer generelt også den europeiske modernismen. Er det noen av dere som kjenner igjen den skjeggete karen i midten av bildet her? Du, hva jeg lurer på, synes du vi skal laste ned denne logoen her? Eiko. Ja, det er en hvitvareprodusent fra Porsgrunn. Last ned! Ja! Mean Streets, 1973. En ung regissørs kraftdemonstrasjon. Har du hatt en ny Bruce Springsteen-låte? Ja, den er gammel. En gammel låt. Den er gammel. Definitivt en av Bergmans sønner. Her har vi en Oscar-vinnende film som bryter med de fire veggene. Og hva tenker dere denne filmen forteller oss om datidens bransjeklima? Vegard, det der er deg på butikken. Vannbutikken, kanskje? Ja. Det er i bunn og grunn en rimelig konvensjonell film med klassisk dramaturgi. Likevel ser vi at nybølgens stilvalg... Har du sett som heter Gelder? Nei. Felder? Har du en sønn som heter Jutus? Har du minst en sønn som heter Pøystein? Nei. Ved Gud, tør du virkelig utfordre Vegard i navnet kultur? Et av de mest slående aspektene ved den amerikanske nybølgen er måten den tar i bruk klassisk amerikansk sjangerfilm. Resultatet var, på den tiden... Jeg vil du ha kaffe? Vil du ha kaffe til deg? Går det greit der ute? Liker du fetaost? Ja.